Hjertelig velkommen til Bergen, Brannstadion. Brann mot Strømsgodset i den 14. runden av Eliteserien. Dette er kvelds hovedkamp. Vi ser at det er klassisk julivær i Bergen. Det er 14 varmegrader. Det regner til tider meget tett, og det blåser. Dette er Krasniki som får sjansen fra start på midtbanen til Strømsgodset. Herman Stengel ikke med. Jørgen Isnes kunne fortelle at han er hjemme på Østlandet på grunn av en vordende fødsel. Lars Christian Wilsvik heller ikke med. Det betyr at de mangler to spillere, det som har startet samtlige 13 kamper denne sesongen, Strømsgodset. Da kan man si de er svekket, men det åpner samtidig for andre til å vise seg fram. Danso starter også på benken. Han har vært en suksess den siste tiden. Vi ser at Terkelsen og Krasniki da er den sentrale midtbaneduoen til Strømsgodset. Brann skal prøve å reise seg igjen. Det har vært noen tøffe turer vekk fra Bergen. Det ble tap i Stavanger. Det ble tap i Molde, og det ble tap i Oslo i midtuka. I cupkampen mot Vålerenga, da de ledet med to, men Vålerenga kom voldsomt tilbake. Vi ser her som godsetrener Jørgen Isnes sa på forhånd: vi skal ligge kompakt lavt i en 5-4-1-formasjon. Mens Brann er i gang med å trille ball på Strømsgodsets halvdel. Finne med Castro og Børsting på hver sin side. Jensen, Vassberg og Felix Hohne Myhre på hver sin side av midtbanegeneral Sivert Helme Nilsen. Det lange fra Dyngeland. Finne Castro i lufta mot Leifson. Her Finne på vei gjennom på første gang. Bård Finne klinker til. Skuddet går i blokka. Enersen overtar, men mister ballen til Sven Krone. Nå er tilbake på Brannlaget, som her setter i gang et voldsomt tempo. Valsvik slurver med klareringen første gangen før han får ballen unna. Og en skikkelig offensiv fra hjemmelaget her i åpningen. Som ligger nede. Ser vi Finne. Den som avslutter oftest i Eliteserien. Han har nese for mål denne sesongen. 11 fulltreffer har det blitt. Fleste for Brann siden Kim Ojoe banka inn 15 goller i 2011. De tallene er oppnåelige for Finne denne sesongen. Vi ser neseblod. Ari Leifson, viktig å ha han på banen for Strømsgodset. Svinner i oppgjøret mot Stabæk, kommer hit med 4 strake seire. Har de satt under press i åpningen, og har samtidig bare 10 mann på banen. Brann utnytter dette. Ferske Torsvik spiller igjen venstre bek. Her er det nesten så Finne kommer seg igjen nå. Gjelder for Strømsgodset nå, kommer unna disse minuttene mens Leifson behandles. Isnes titter ned på sidelinja. Vet at dette er kritisk. Her er Finne, en av disse små lukene han ofte stikker i. Valsvik får ballen unna. Så blåses det offside. Leifson får fortsatt behandling. Vi ser at den offsiden er korrekt på Finne. Leifson ser klar ut. Og da har Strømsgodset 11 mann på banen. Får ofte tøft i Bergen, Strømsgodset. Siste seier tilbake her i 2014. Da var det Peter Kovac, den store sterke spissen, som ble matchvinner
1-0 til Strømsgodset. Det et Brann-lag som har tatt med seg den herlige hjemmestatistikken fra Obos. Hvor ikke tapte sist sesong. Heller ikke har gått på et nederlag på eget gress denne sesongen. 5 seire, 2 avgjorte. Sandefjord og Lillestrøm som har fått med seg poeng fra Bergen. Men bare ett. Braut Brunes oppe og presser sammen med Menert. Dykkeland varierer litt i starten her. Mellom å slå kort og langt. Valsvik full kontroll i lufta. Til Castro. Det bra. Det har en trygghet. Bra flyt i angrepsspillet sitt her på eget gress. Fint gjort av Menert før han spiller litt farlig passning. Så kan Godset kontre med Braut Brunes. Her Terkelsen. Ja, det bra gjort. Fint fotarbeid. Vi ser også gode defensive egenskaper der hos Seri Larsen. Til å gå forbi folk i midtbaneleddet, Jonas Terkelsen. Han ballen igjen, setter sånn hardt press. Finne prøver å nå Børsting. Kristensen Dahl. Isnes fra K5 på venstre stoppeplass hos Strømsgodset. Samspilte de tre bak. Ser vi at Brunes jager, Menert. Ja, bra kontroll. Finner Stenevik. Slår innlegget. Ja, går ikke fram på det Jonathan Brunes. 5 skåringer så langt denne sesongen. Skåret i de 3 siste eliteseriekampene. Litt for sent ute der. Den blonde lugget. Stenevik. 1-3 i startoppstillingen til Strømsgodset, som har vært innom Brann. Menert og Grøgaard, de to andre. Stenevik er jo fra Fyllingsdalen. Fordel av ballen her, Castro. Nilsen skal prøve skudd. Veldig trangt der, men det jo en smart ball ut til Krone. Ser Brann opptatt av å holde tempo oppe her. Hurtig innkast. I gang settinger. Nilsen styrer mye. Nesten der, så Hornmyre finner Finne. Litt bra av Torsvik. Tore til Wolfe. Ja, det bra av Menert. Herlig dragning. Og så går han så fast. Blir taklet. Kroppslig av Seri Larsen. Forsvinner Helme Nilsen. Han var i Brann tilbake i 20-sesongen, Markus Menert. Fikk fart på karrieren sin i Ranheim. Og nå
gjøre bra for Godse. Tre skåringer denne sesongen. Lidia Mira med den lange. Prøver å finne Valsvik. Vi ser at børsting går resolutt I kroppen hans. Forstyrrer. Veldig god periode nå, Lidia Mira. Da Bodø-Glimt ble slått I Drammen, hadde han noen fantastiske redninger. Dårlig igangsetting. Brenn Brunes, hva kan han få til her? Vender opp, ligger inn foran. Siri Larsen klarerer I striregnet. Biter seg fast her Strømskodse, Grøgaard. Heldig med den. Kristensen Dahl. Fått brutt opp den innledende branddominansen litt nå, Strømskodse. Så får den heddingen. Nesten på mål. Enormt sterk I lufta. Godse-kaptein. Tre skåringer denne sesongen. Thank you.
kombinasjoner. Rødgård tar med seg Dahl og Valsvik, som blir forstyrret såpass mye i det oppspillet at han får frispark. Klart å bryte opp angrepsrytmen til Brann nå, Strømsgodset. Bruker litt lengre tid på faste situasjoner. Sånn her. Valsvik klemper mot Brent Rune, som vinner i lufta. Der er hodeskade. De skaller i den duellen. Ser vi der? Ja. Brent Brunes. Pallesen Knudsen nede for telling. Strømsgods innledningsvis her. Harry Leifsson ute et par minutter med blod fra nesa. Nå kommer det fra hodet til Jonathan Braut Brunes. Da blir det nok en ny periode med ti mann på banen. Og det der sys, så kan det ta tid. Sneaky. Løper den fram. Og så prøver han å sparke til den ballen. Helme Nilsen hadde ikke full kontroll der. Skal vel være glad han ikke traff. Stenevik til Menert. Da kan Brann igjen starte sitt overtalsspill. 11 mot 10. En sum for bildet. Lappes Braut Brunes sammen. Det to pressledd da fra Strømsgodset. Fem bakerst, så fire foran der. Men ingen til å lede linja. Klar igjen.
mer enn klar. Alvin er på banen i dette øyeblikk. Castro får den med seg. Castro, oi, det knallhardt skudd! Så treffer Ari Leifson, som går ned. Smeller her. Strømsgodsespillerne I starten på dette oppgjøret. Med en ordentlig suse fra Castro, så han treffer knallhardt med rista. Stenese har fått seg en trøkk tidlig, og så ball som kommer I 100 rett inn. Castro ser ut til å ha vondt lenger ned. Tar seg til Lysken. Brunes rister på hodet. Legeskrinet her I starten på dette oppgjøret. Medisinsk apparatet til Strømsgodset. Igjen det da 10 mann. På grunn av at Leifson ute. Må få stoppet blødningen fra den forslåtte nesa. Der han på banen igjen. Føler på at vi kan få noen minutter med fotball. Ikke bare hospital. Finne vender opp. Han god til det. Det trangt, trangt. Og børsting rundt. Innlegget. Leifson bommer. Hvis Terkelsen får ballen unna. Så får en god brandperiode igjen nå. Hvor de trykker godset tilbake. Torsvik. Det skadet. Hvis jeg smeller øye mot Vålerenga. Klar igjen I dag. Jensen Asberg, elegant spiller. Slår Seri Larsen bort den. Strømskotse bare lemper den opp, men Brenn Brunes har vært dypt nede for å forsvare seg. Dermed ikke noe kontringspunkt til å jage ballen. Følger ned. Det liker guttene fra Bergen. Ikke minst turistene, de misfornøyde når de kommer til Bergen og får for bra vær. De vil ha ordentlig vestlandssommer. Kaldt vind og at det høljer ned. Hotellene fulle av de. Mange amerikanere blant annet. Fin flikk fra Jensen Asberg til Børsting. Jeg setter I gang kort. Kristensen Dahl. Valsvik er satt under press, løser opp med den lange. Vinner Seri Larsen mot Brenn Brunes. Det en mental utfordring for han utover I kampen nå. Går I nye hoveddeler etter den kraftige smellen han fikk. Han gikk I den, selv om han ikke vant.
Stenevik. Terkelsen, Stenevik. Gjennomspillet. Skitter inn til Dyggeland. Ja, så her Helge Nilsen litt uoppmerksom. Heldig som kommer ut av den situasjonen med ballen. Simon Stabæk kommer til corner. Ja, Valsvik midt i feltet, omtrent ved straffemerket. Der den framme og hender utenfor, og så det stolpen ut i rommet. Ja, Finne ned og blokkerer. Det kampens største mulighet, og den kommer til Strømsgodse. Det Grøgaard som svinger den inn med venstre fot. Gustav Valsvik, han enorm i luftrommet. Ingen følger han. Så det redning på streng, og så det Brad Brunøy som setter den i stolpen fra klosshold. Enorm dobbeltsjanse. Først Valsvik, så det redning på strek fra Seri Larsen. Og der da, Jonathan Brad Brunøy. Veldig nære skåring nummer 6 for sesongen. Hodepinten av. Fin ball fra Valsvik til Stenevik. Brad Brunøy, han må rykke fram. Defensiv involvering. Helme Nilsen. Klarer Strømsgodse å sy sammen en del passninger på rad. Ikke vært ute. Terkelsen. Fører for sklitaklinger. Fansen jubler i det. Seri Larsen. Takler hardt, men godt. Fortsatt sydvest der nå. Hoste Horneland. De fleste er under tak. Han står helt ute ved krittet. Nå regner det helt vilt. Finne bruker kroppen. Kan han komme til avslutning? Castro inn foran, og der det 1-0 Brann! Det 1-0 Brann! Og det Niklas Jensen Vassberg som gjør det! Mens det hølger ned, som det bare kan gjøre i Bergen. Så det Niklas Jensen Vassberg som drar seg fri. Skårer sin andre for sesongen. Skåret 2-2 oppgjøret borte mot Bodø Glimt. Da Brann var veldig gode i første omgang.
Så er det Finn her som er sterk. Holder seg på beina. Castro får den inn foran, så fyller han på fra sin midtbaneposisjon. Og setter den I mål. Situasjoner I denne fotballkampen. Først Braut Brunes fra klosshold I stolpen. Tre minutter senere Bård Finne viser sin gode kroppsbeherskelse, balanse. Castro viser overblikk. Og Niklas Jensen Vassberg viser at han på rett sted. Og hjemmefansen kan juble. Thank you.
sjansen til mann til Krone. Posisjon.
nærmere voldsomt igjen. Det Brann farlig. Lykkeland igjen presis I duell der med Kristensen Dahl. Stekker en børsting. Terkelsen her kan Godse få til nå. Vanskelig ball mot Brenn Brunes. Det ingen andre fotballbaner I hele Europa som har tålt det regnet her. Et par timer uten at det hadde blitt overvann. Det bare å gi kredd til matta og banemannskap I Bergen. Pluss I margen, og Helene Nilsen driver fram I regnet. Dårlig klarering av Valsvik, Krasniki. Fire minutter en ordinær tid. Castro vært glimrende, bevegelig. Menert. Nesten ser som ballen begynner å lugge litt. Skaper noen spesielle situasjoner. Castro, full av selvtillit. Strekker ut rista. Treffer mål, men han har kontroll på det. Villar Myra, redningsprosent på 76 denne sesongen. Høyest I ligaen. Stor rekkevidde. Første Terkelsen får den unna. Torsvik igjen. Ja, denne gangen treffer han ikke like godt. Trent derfra skåret mot Hamkam. Da med denne foten den høyre. Enersen. Mister den. Jensen Vassberg, det bra spill. Ser de faktisk at det begynner å bli litt overvann. Det ville jo vært helt unaturlig om det ikke skulle blitt det. Enorme mengder som laver ned. Fortsatt det mulig å spille fotball ut på her. Castro gjør det bedre enn noen I øyeblikket. Se på Brann da. Ah, de broderer seg. Nesten igjennom, de lar seg ikke affisere av forholdene. Flagget har vært oppe på den passningen der. Forlenger den. Castro. Ja, nå er det vanskelig på her. Det ser vi. Materialforvalter av med et ekstra draktsett, så det mulig å bytte I pausen. Komme til andre gang med tørre drakt. Den har vel ikke vært ute. Det kanskje inn på banen uansett Strømsgodsets kast.
situationer. Ballen begynner å lugge I gresset. Å, se på den han kommer. Det Klinsmann stup og taklinger over hele banen. Samtidig litt farlig. Det kan bli noen ukontrollerte taklingsforsøk og situationer. Stenevik får det gule. Tre tilleggsminutter. Minimum. Høre, når det først har blitt overvann på banen. Spiller som kan ha fordel av disse forholdene kontra mange andre nok Bård Finne med lave tyngdepunktet og sin gode balanse. Det ikke noe å renne, til og med han. Enersen. Nei, har det blitt umulig. Akkurat nå regner det litt mindre. Opphold på et kvarter, og de får jobba litt med banen. Med norsk landskap borte mot Hellas en gang, hvor vi har voldsomme våte forhold. Og de jobbet da med koster og mot en av det andre for å få vannet unna. Tenk at matchen kunne spilles. Her da, Brenn Brunes har mye større fart enn Pallese Knudsen, men han redder den situasjonen. Det har vært en rotete første omgang. Avbrudd på grunn av skader. Strømsgodset fikk den første store sjansen med Brad Brunes som traff stolpen, men så leverte Brann et nydelig angrep, og denne mannen, Niklas Jensen Vassberg, satte ballen I mål. Det står 1-0 til Brann etter de første 45. Vi tar en liten pause, så vi tilbake med høydepunkter og reaksjoner om litt. Velkommen tilbake til Brann stadion. Det jobber hardt med Matto nå I pausen, for dere høljer ned. Erik, hva skal dere gjøre nå? Forhåpentligvis han litt bedre enn han var på slutten, for da så Matto prega spillet. Hva skal til for en maksprestasjon I andre omgang? Nei, vi må jo se hvordan banen responderer. Hvis det blir fortsatt sånn at det vanskelig å slå passinger, så må vi slå ball en del inn bak, og så jage etter derfra. Men vi må se litt an. Ja, det skjønner jeg. Takk skal du ha. Så skal vi også få med oss Jørgen etter hvert som tusler ut. Ja, du har blitt litt bløyt du også, ser jeg, Jørgen. Ja, jeg ser Horneland mer ute I teknisk zone enn meg selv. Men det ble vått, så det satte litt preg på de siste minuttene I hvert fall. Så får vi se hvordan det blir utover I andre om. Nå har du stoppet. Fortell hvordan det går med de gutta dine som fikk en kraftig trøkk, både Brød Brunes og Leifson, og hva dere skal gjøre I andre omgang? Nei, det går fint med de gutta. Problemet ble jo at alle måtte ut etter hvert utover linja. Vi spilte jo med 10 mann I noen minutter, så det også gjorde jo litt med hvordan kampen ble I starten av matchen. Men vi hadde den største sjansen, og eneste sjansen for vår del, så... Et drittmål imot hvor vi bommer på litt avklaringer og greier, så, men det klart vi får se litt hvordan forholdene men vi ønsker å ha topptrion vår litt tettere på hverandre, sånn at stopperne til Brann får litt mer trøbbel enn bare brauten der. Takk skal du ha, lykke til. Da det klart for det siste 45 år. Ja, vi I gang. Akkurat nå så regner det ikke, og vi har sett banemannskapet jobbe iherdig med gressmatta her I pausen. Store greip har I lagd hull I banen, prøvd å få vannet til å trenge gjennom. Hørte også begge trenerne da, var usikre på hvordan
spillflaten kom til å se ut her i neste 45 minutter. Det vil være mulig å føre ballen eller spille passningen langs bakken. Eller om ballen bare må leppes opp og jages etter. Da kan vi få mange spesielle situasjoner. Akkurat nå virker forholdene greie. Krasniki lepper den inn, Helle Nilsen ut. Enersen overlater den til Krasniki. Pallesen Knudsen. Stenevik. To ganger. Kan bli mye duellspill I lufta. Grøgaard. Får den videre. Det bra spill av Godse. Krasniki. Her Mener I god posisjon. Ut 45 grader. Og den forsvinner via Elde Nilsen og inn mot mål. Og der Palse Knudsen og får gitt til hjørnespark. Bra spill av Strømsgodse. Krasniki med ny dødball. Flatt mot første stolpe. Sist innom Jensen Vassberg. Ny corner. Valsvik. Vært inne I feltet nå. På nettaket. Castro får ikke lov til det av Tor Hansen. Mener han jobber på trillende ball. Han skal ligge rolig før keeper kan sette I gang som her. Leder 1-0, så har nok Holand sagt at vi setter ikke gang kort bakfra under disse forholdene. Beinkrok fra Brenn Brunes på Helene Nilsen. Kaster den frem til å trekke seg fri der ute på venstre siden. Har et bra finterepertoar. Også har han lav tyngdepunkt på balanse. Rundt Helene Nilsen. Så Helene Nilsen. Så trangt I midt. Her kan det bli en mulighet. Castro, og så kaster det seg spillere ned for å blokkere. Torsvik forsvinner ut av banen. Har et gult kort. Farlig klarering. Jensen Vassberg. Seri Larsen. Brann åpner andre omgang godt. Slik de startet den første med massivt press. Banemannskapet har gjort en god jobb. Det har sluttet å regne, og selvfølgelig også hjulpet til, for det langt bedre spilleforhold nå enn på tampen av den første omgangen. Seiersrekken sin Jørgen Isnes. 1-0 borte mot VIF, 2-0 hjemme mot Glimt, det første laget. Som slo Bodø Glimt. Så 1-0 borte mot Stabæk, 5-2 hjemme mot Sarpsborg.
Så spørsmålet, klarer Brann å holde null? Folkets røst vil vi gjerne høre. Du kan stemme I TV2 Sport-appen. Klarer å holde null? Da ryker jo seiersrekka til Strømsgodset. Fire strake. Det meste I Eliteserien har de hatt åtte. Tilbake I 2017 da de avsluttet sesongen formidabelt. Havnet på en fjerdeplass. 11 poeng bak Rosenborg som ble seriemestre. Den sesongen Rosenborg som I år som avgjorde på overtid mot Tromsø. Her da, Valsvik over ende. Det ropes på straffe. Den har vært over linja, men det en interessant situasjon. Valsvik går over ende. Nei, det vel for lett kontakt. Det lov. Ja, fint spill. Så kom gjennombruddet, som upresist. Sesongen. Kaptein. Her han først inn I situasjonen igjen. Han så klokt leser spillet bra, posisjonerer seg godt. Han ikke av de raskeste, ofte først inn I situasjonene for det. På grunn av god posisjonering. At han leser spillet flott. Dårlig passning, bra lest av Valsvik. Inn I bakrom mot Menert. Vanskelig å hente den helt ute ved linja. Klarer det. Da kaster hun plass. Finne ligger inne I midten. Vi får se om Strømsgodset kan dra fordel av spillefri I midtuka. Brann involvert I en tøff cupkamp mot Vålerenga, hvor hun slitne og I tillegg tappte. Så det samtidig et redusert Strømsgodse uten stenge Lund Vilsvik. Danso som sliter med en muskel, men på benken, kan være tilgjengelig her utover I omgangen. Dripper det bra fra himmelen igjen. Kaster opp finne. Gjennom Børsting I god posisjon! Den går I tverliggeren. Jeg tror faktisk også William Myhre har hånda på den.
flagget oppe. Men i hvilken situasjon? Det på stikkeren igjennom? Ja, det hadde blitt var mat. Jeg tror det faktisk en redning at han borte på den. Får vi et bra bilde på det der? Ikke lett å si. Hadde den gått i mål, så måtte de ha tittet på filmen i Oslo. Mitt første inntrykk var at Vilhelm Myhra hadde en finger eller to på den. Sesongen, Børsting. Kun en scoring har det blitt. Situasjonen hvor vi var veldig nære 2-0. Gutta i TV-bussen er ganske sikre på at det er offside. Så er de helt sikre på at den borte i hansken til Vilhelm Myhra. Og det da en god redning. Her ser vi det. Veldig god reprise. Strålende keeperspill. Sesongen. Og Sarpsborg fikk han
sikkert server. Han er huet høyere enn alle andre på her. 1,95 lang. Meget spennende stoppertype. Noen instruksjoner av rutinerte Helmer Nilsen. Se hvordan han klarer seg I duellene her mot Braut Brunes. 18-åringen med 43 på ryggen. Gjør seg klar for Brann. Skal vel sannsynligvis erstatte Castro. For at øyeblikket river av seg bandasjen på låret. Castro helt ferdig.
sånn ut. Han på vei tilbake til mye skadetrøbbel. Han en meget viktig spiller for Brann. Castro. Målgivende på skåringen som skiller lagene. På venstre kant. En scoring tidligere I sesongen på Blomberg. Mister Kristensen Dahl. Børsting til Finne. Prøver å sende den videre til Blomberg, som der var I god scoringsposisjon. Svinkel. Mener. Oi, det Thorsen I meget god posisjon. Og får den. Albert Thorsen. Jages av Krone. Fint finte. Ny god finte. Og så bra redning. Ja, han gjør det mest riktig der. Albert Thorsen. Fine finter. Stor fart. Men Dyngeland står I veien. Og kampen åpen I øyeblikket. Og bølger litt fram og tilbake. Hard takling fra Krasniki. Han kommer ut av situasjonen med ballen I beina. Ja, det var Strømsgodsets andre store sjanse I kampen. Ser vi de tilreisende fra Drammen. Nede I det ene hjørnet, der hvor Strømsgodset angriper. Denne god utsikt. Og Thorsens sjanse. Her det Finne. Ah, slipper det ned litt.
vinker til Blomberg, som igjen nå! Men ny stråleredning av William Myhra! Igjen så kommer flagget opp. Det betyr at han gjør disse monsterredningene for evigst det. Vi ser her. Kanskje der det offside, ja. Den så veldig grei ut, men igjen glimrende keeperspill. Fint tilslag også. Klikker hele veien opp. Holder i lufta. Ser vi Larsen på feil side av Mene. Og det frisparket er klart. Tror vi kan få en artig fotballkamp nå de siste 20 minuttene. Særlig muligheten. Thorsen er godt første touch. Fint skudd, finte. Ny bra dragning. Avslutningen er en bra fart i. Dyngeland gjør en god redning. Her kommer frisparket. Dyngeland for enkelt. Mener til høyre. Brett Brunes i midten og Torst til venstre. Leifson sist oppi det. Som så mange ganger før. Jens Asberg spiller klokt. Fin ball opp til Felix Solmyre. Som er rettvent. Utfordrer Valsvik. Ikke dette her. 2-0 Brann, da tror jeg det over. Holmyre får ikke frispark. Thoransen tett opp i situasjonen. Og her, så er det ingen av de tre som treffer ball. Verken Holm, Brett Brunes eller Dyngeland. Kvarter igjen. Skjer det at alle tror den andre spilleren skal ta ballen. Så det ingen av de tre som borte. Her får vi det. Her det kommunikasjonssvikt. Det løser seg til Brann sin fordel.
Corleone. For en opptur de har fått etter Nerike. Tap siste sesong på hjemmebane. Og her da, Brad Brunes. Får ikke skikkelig treff på den. Der Dingeland har god kontroll. Det vi hyller hjemmefansen, så kan vi konstatere at det 3051 på plass. Denne regntunge julikvelden. Hjemmelaget på vei mot sesongens sjette hjemmeseier. Strømsgodse i brukbar posisjon. Her kan Krasniqi svinge den inn med høyre foten. Klarer Strømsgodse å bryte ballbanen. Kan det bli farlig? Grøgaard også ved ballen. Det blir han som slår. Her først på den Brad Brunes. Det har ikke vært helt hans kveld. Da kommer det dobbeltbytte fra Strømsgodse. Krasniqi og Grøgaard skal inn. Inn med ganeserne. Ernest Boaene og Emmanuel Danso. Danso har vært strålende den siste tiden. Slitt litt skadetrøbbel. Trengt en sesong for å akklimatisere seg. Kom inn mot Glimt. Startet de beste kampene. Alt om dagens runde. TV2 Play, TV2 Sport 1 fra 21.30. Her kan det bli farlig. Stenevik. Menert. Terkelsen får ballen inn i feltet. Nå bytter nå Strømsgodse. Brunes får den videre. Stenevik! Det neste. Sein retningsforandring. Og Jens er det Seri Larsen som står i veien. Danso inn for å ta corneren. Nå er henne. Flipperspill der inne.
Siste tida for Godse. Med syv på ryggen. Hørte Jørgen Isnes at han sleit med en hamstring. Det var grunnen til at han ikke startet kampen. Dette bra. Blom var litt for sent ute I duellen mot Ari Leifson. Dette her. 1-0 bra. Står det. Får vi 2-0 eller det 1-1? Som ligger og lurer. Klar.
Sander med avleveringen. Herlig ballkontroll av Kristensen Dahl. Mange slitne spillere på der. Gressmatta har kostet krefter. Her Stenvik som fortsatt har krefter først inne i situasjonen. Men Seri Larsen har spilt en kanonkamp i midtforsvaret til Brann. Reddet på strek. Viktige blokkeringer. Her gjør han en formidabel forsvarsjobb. Hans beste, det blir Niklas Vassberg. Tett fullt av Seri Larsen. Han avgjør det i hver sin enda banen for Brann. Her det jo tid å gjøre det på. For begge lag. Det vil nå komme et desperat forsøk fra Strømskotse og Isnes etter hvert. Hvor flytter opp det som Valsvik som spiss i sluttminuttene. Han oppe. Ballen slås mot han. Bryster den ned til Stenvik som lemper inn. Thorsen prøver å bryste ned. Etterpå, vi som kommenterer må fullføre situasjonene vi også. Så får vi en for fasit når VAR har sagt sitt. Jensen Vassberg ut til Børsting. Minimum 4 tilleggsminutter. Dette på ingen måte avgjort. Se balansen, se ballkontroll til Brands nummer 25. Kloke valg roer ned. Seri Larsen banker ballen nå. Ser nå at Valsvik står igjen som spiss for Godse. Tvente trekker på slutten. Vi trenger duellstyrke der på topp. Går opp, vinner den. Helme Nilsen til Blomberg som klarer å holde den i spill. Kan ta med seg den gjennom cornerflagget eller velger han å gå. Får avslutning, han drar inn og banker den på tribunen.
innstilling til det å spille fotball. Og for å score der, i stedet for å trekke ned mot cornerflagget, som mange andre spillere, skråstrekk lag, ville ha gjort i den situasjonen for å få klokka til å gå. Så kan vi selvfølgelig diskutere hva er smart, og hva foretrekker man. Danso, strålende ball ut, Stenevik. Innlegget over Braut Brunes, gjennom hele feltet. Børsting plukker opp motsatt. Får det han er ute etter der. Et viktig frispark i Branns favør. Da er de bare drøye minutter unna. Tre meget viktige poeng som tar opp til tredjeplass, som bevarer den gode hjemmestatistikken. En turbulent periode med noen sportslig støy og noen bortetap, så vil det være perfekte måten å slå tilbake på. Sekundene til å gå. Dette her bør gå veien for Brann. Vi har spilt over fire tillegg. Hjemmefansen piper. Skal kun være sekunder igjen. Tor Hansen titter på klokka. Og blåser av. Brann kan juble. Det har vært hardt presset. Spillerne er slitne. Spillertroppen er skadeskutt. Men de viser moral. De viser kvalitet, og matchvinneren heter Niklas Jensen Vassberg. Brann tar tre nye poeng på hjemmebane. Sesongens sjette seier på eget gress. Seiersrekken til Strømsgodset er brutt. Brann opp på tredjeplass på tabellen. Vi tar en liten pause, så er vi tilbake med høydepunkter og reaksjoner fra denne banen.